Hei dere! I denne videoen skal jeg snakke om «i hvert fall». Det er kanskje noe du har hørt mange ganger, disse tre ordene «i hvert fall». Det kan jo være greit å vite hvordan du skal bruke det uttrykket. For det er et uttrykk som består av tre ord. Men ordene skal ikke skrives sammen som ett ord. Det er «i hvert fall». Og det er også et adverb. Ok? Det er en del synonymer til det uttrykket «i hvert fall». Kanskje du har brukt noen av disse. «I alle fall» eller «i alle fall». Du kan bestemme om du vil skrive «i alle fall» eller «i alle fall» i ett ord. Eller «i alle tilfeller». «Uansett», det ordet har du sikkert brukt en del ganger. «I midlertid» har du brukt det, kanskje. Og likevel. Så dette er synonymer til «i hvert fall». Noen eksempler på hvordan man kan bruke det uttrykket. «Jeg er opptatt på lørdag, men jeg er i hvert fall ledig på søndag». Ikke sant? Da betyr det at jeg er opptatt i dag, men i morgen så er jeg absolutt ledig for å møtes, for eksempel. Eller «han kommer i hvert fall ikke hvis det regner». Så da er det sånn, her er det «i hvert fall ikke», så da blir det jo som om vi skulle sagt «uansett ikke». «Han kommer i hvert fall ikke hvis det regner». Så regner det, da kommer han ikke. Litt lengre setninger. «Jeg har vært på reise i 3 dager, men jeg skal i hvert fall bli med på møte i morgen». Ikke sant? Så da, her er det en måte å bruke det på i en lengre setning da. Hun er ikke glad i matematikk, og hun liker i hvert fall ikke algebra. Så hvis du tenker over liksom nå disse setningene, og du tenker på den lista med synonymer som jeg ga dere i stad, så kan det jo være at du kan finne hvilke synonymer som, altså hvilke av disse som vi kunne puttet inn i stedet for «i hvert fall». Men det er i hvert fall et uttrykk vi bruker ganske ofte. Kanskje dere har lyst til å prøve å skrive noen setninger med «i hvert fall». Og så kan du jo tenke, ok, du kan, hvis du synes det er vanskelig, så kan du først skrive en setning med «uansett». Ikke sant? Og så bytter du ut «uansett» med «i hvert fall». Da bare fjerner du «uansett» og putter inn «i hvert fall». Det er en måte å trene på da. Men jeg skal i hvert fall lage flere videoer til dere. Det er sikkert og visst. Og så håper jeg i hvert fall at denne videoen var nyttig for dere. Og hvis ikke, så kan du jo bare se den på nytt og på nytt og på nytt. Det er det som er så fint med video.